Hei. Fjellene i Iveland er veldig spennende. Hvis du kjører gjennom bygda, så ser du at de er veldig mørke. Men så er de gjennomskåren på kryss og tvers av noen lyse åre i et veldig fint mønster. Hvis du kjører inn til kommunehuset, så vil du se en fjellskjæring som er skåren sagt, der du ser det mønsteret fantastisk fint. Og det som gjør fjellene i Iveland så spennende, det er at disse lyse årene, enkelte plasser, blir veldig tjukke og store. Og da kommer det fram at de er bygd opp av forskjellige slags steiner som vi kaller mineraler. Og et av de vanlige mineralene i de årene, det er det som heter feldspat. Det er verdens vanligste mineral, heter feldspat. Og det kan finnes i de årene i Iveland på krystaller på flere hundre tonn. Og da lønner det seg å drive gruvedrift på det. Og det er det som er gjort opp i Iveland. De har drevet på feldspat, og så har de kjørt feldspaten med Setesdalsbanen til Kristiansand og videre med båter rundt i Europa. Og de brukte den hovedsakelig til å lage porselen. Den brukes til mange andre ting, i maling, tv-skjermer og litt av hvert. Men porselensindustrien i Europa fikk feldspat i Iveland. Så er det en annen type som ofte kan være litt mer rødlig. Den kaller de tannspat, og den blir brukt til å lage kunstige tenner og gebiss. Sånn som jeg har her. Og jeg kan jo tenke så mange tennene kunne få ut ifra den. Så det er mange mennesker rundt i verden som smiler fint med tennene sine takket være feldspaten ifra Iveland. Så er det i de lyse årene et tredje mineral, som vi kaller glimmer eller krogesølv, og det ble også brukt i industrien fordi de isolerer så godt overfor varme og strøm. Disse her lyse årene i den mørke bergarten i Iveland. Det er kvarts. Og den ble tatt ut og så sendt med Setesdalsbanen til Kristiansand, den også, der han ble levert på fisker, der de produserte ferrosilisium. De smelta denne ned, fikk ut det metallet som heter silisium, og det brukte de da videre i produksjonen. Men det som gjør disse årene i Iveland så veldig spennende, det er at i tillegg til kvarts og feldspat og glimmer, så er det funnet over 100 forskjellige mineraler her. Og noen av de er svært sjeldne. Dette mineralet, de grønne strekene som ligger i feldspaten her, heter tortveitit, og det ble for første gang i verden funnet i en gruve i Iveland. Flere av de andre mineralene, de kan danne fine krystaller, og de er svarte, og da inneholder de veldig spesielle sjeldne grunnstoffer som det er bruk for i industrien. Noen av de som denne berylen kan være veldig vakre og edle, så de kan brukes til smykkestein. Og finner vi en sånn edel blå beryll i Iveland, så er det det gullsmeden kaller for en akvamarin og en nydelig smykkestein. For at folk skal få litt mer glede av å bli kjent med dette her spesielle med Iveland, så har vi lagt en flott mineralutstilling her. Der det er mineraler i veldig god kvalitet, et godt utvalg, og så har vi lagt et teksthefte. Det får du på Servicetorget, der vi forteller litt om mineralene, om gruvehistorier, og om litt om det som mineralene blir brukt til. Vil du ha litt moro her, så går du i Servicetorget og får noen oppgaveark, så kan du fylle ut her, og klarer du å svare på deg, det er et lett, et litt vanskeligere og et enda vanskeligere, så får du diplom. En bronsediplom til den lette oppgaven, en sølvdiplom til den oppgaven som er vanskeligere, og klarer du gulddiplomen, så får du i tillegg en kvartskrystall i premie i Servicetorget. Du kan ta med deg en brosjyre som er lagt over mineralutstillingen, og blir du så begeistret for dette at du selv har lyst til å ut og prøve å finne noen av disse mineralene i gruven i Iveland, så er det en mulighet for det. Da kan du ta den brosjyren med Ivelandsgruvene. Her står det litt fortalt om de forskjellige gruvene du kan gå i, og hvordan du kommer dit, hvilke mineraler du kan finne. Så her er alle muligheter. Ja, det er alle muligheter til å ha en veldig koselig dag i Iveland, i mineralenes verden. Du skal være hjertelig velkommen.